Som en del av arbeidet med Nasjonal transportplan er det nedsatt et eget utvalg som skal analysere godsstrømmene. En foreløpig rapport ble framlagt i slutten av februar og viser at sjøtransporten har en større del av godsarbeidet enn det som tidligere og tilgjengelig statistikk har vist, og at det er den dominerende transportformen både innenriks og til og fra landet vårt. Det er gledelig siden sjøtransport er både et sikkert og et miljøvennlig alternativ for transport av gods over lengre avstander. Samtidig viser den foreløpige rapporten at det er potensiale for overflytting av mellom 5 og 10 millioner tonn gods fra vei til sjø eller bane, og at en slik overflytting vil kreve konkrete og målrettede tiltak. Utvalget som utarbeider godsanalysen vil overlevere sin sluttrapport til sommeren. President, vi imøteser den rapporten med spenning. Den vil gi oss et bedre grunnlag for å forstå godstrømmene, og ikke minst hvilke tiltak som vil ha størst effekt for å skape en mer effektiv og miljøvennlig godstransport, både på kort og lang sikt. Regjeringen har allerede gjort betydelige tiltak for å skape en sunnere konkurransevilkår i veitransporten, gjennom økte kontroller, strengere sanksjonstiltak, og sørge for at også utenlandske aktører følger norske regler og betaler for bruken av veien. Det betyr en mer rettferdig konkurransesituasjon i veitransporten, men samtidig er jo en mer rettferdig konkurransesituasjon mellom veitransport og andre transportformer, som for eksempel sjøtransport. Over tid vil det bidra til å styrke sjøtransportens relative konkurranseevne. Regjeringen Solberg valgte å flytte Kystverket til Samferdselsdepartementet. Det var nettopp for å styrke Kystverket som en transportetat og integrere sjøtransporten sterkere i en helhetlig samferdselsstrategi. Det er et grep som vil gi bedre koordinering og økt fokus på sjøtransportens rolle ved prioritering av prosjekt i Nasjonal transportplan. Regjeringen allerede gjennom budsjettet for 2014 og 2015 vist både vilje og evne til å sette tilstrekkelige midler til utvikling av farleden. President, tidligere i år la regjeringen fram sin havnestrategi. En strategi vil aldri være statisk og må følges opp av konkrete tiltak. Regjeringen avvikler ordninger med såkalt utpekte havner og satser på utvikling av stamnetthavnen. En god havnestruktur vil kreve økt samarbeid og mer konsentrasjon av gods i effektive havner. I budsjettet for 2015 er satt av midler for å stimulere til økt havnesamarbeid. I arbeidet med Nasjonal transportplan blir det viktig å bygge opp stamnetthavnen som det viktige logistikknutepunktet er, med tilhørende infrastruktur. Samtidig er det viktig å ivareta mangfoldet og de forskjellige funksjonene havnene i Norge har. En stor del av havnene våre er ikke store transporthavner, men har viktige funksjoner for lokalsamfunnet og de regionene de betjener. President, regjeringen har ved flere anledninger gitt uttrykk for at den vil vurdere gebyr- og avgiftsnivået for sjøtransporten. I 2014 ble det vedtatt en ny loslov. Den gir en mer fleksibel og omfattende mulighet for bruk av farledsbevis, og noe som vil kunne redusere kostnadsnivået for mange aktører. Regjeringen signaliserte i proposisjonen at den vil vurdere avgiftsnivået knyttet til los, deriblant losberedskapsavgifter. Det er naturlig at det samlede gebyr- og avgiftsnivåets betydning vil bli vurdert i forbindelse med regjeringens maritime strategi, og selvfølgelig i forbindelse med Grønn skattekommisjon, som skal legge fram sin rapport 1. desember 2015. Avgiftspolitikken har to viktige sider. Den har betydning for kostnadsnivået og dermed sjøtransportens konkurransekraft, og den har betydning for å påvirke miljøvennlig atferd, for eksempel ved valg av mer miljøvennlig fremdriftsteknologi. Et eksempel på det siste, president, er ordningen med en miljødifferensiert losberedskapsavgift, der skip som er mer enn 50 poeng på miljøskipsindeksen får en rabatt på 50%. I regjeringsplattformen framgår det at det skal utredes en vrakpantordning for å stimulere til utskifting og en aldrende nærskipsflåte. Nye skip betyr bedre lønnsomhet i et langsiktig perspektiv, men også mer miljøvennlige fartøy. Utredningen om vrakpantordningen ble overlevert i januar, og det er naturlig at regjeringen gjør sine konkrete vurderinger i forbindelse med utarbeiding av maritim strategi og i budsjettet for 2016. President, mer gods fra vei til sjø handler i hovedsak om å styrke sjøtransportens konkurransekraft. I nærskipsstrategien fra 2013 ble det foreslått en tilskuddsordning for overføring av gods til sjø. Jeg må innrømme at jeg nok er noe skeptisk på om en slik ordning kan bidra til en varig overføring av gods fra vei til sjø, eller om det er andre virkemidler som kan være like virkningsfulle og som kan ha mer permanent effekt til en lavere kostnad, for eksempel avgiftsreduksjoner. Det vil likevel være fornuftig, slik komiteen nå innstiller på, å utrede ordningen nærmere og se den i sammenheng med andre virkemidler. President, ambisjonen om mer gods fra vei til sjø er en felles målsetning for en samlet komité og for et samlet storting.